Da fortsetter vi videre med maligne benlesjoner. Mest vanlige er osteosarkoma, Ewing-sarkoma. Litt mer sjeldne er andre typer. Kondrosarkomer, fibrosarkomer, kordomer er veldig sjeldne. Myelomatose er mest vanlige primære maligne bentumor hos voksne, og metastase er egentlig mest vanlige maligne tumorer hos voksne. Osteosarkom er en malign osteoblastisk tumor. Den andre mest vanlige primære bentumor efter myelomatose. Ses i alder 10-20 år, altså hos eldre barn, på grunn av økt aktivitet i vekstsoner i den perioden. Det kan være sekundære, altså på grunn av malign transformasjon av benigne lesjoner som Morbus Paget, etter store beninfarkter, osteokondromer eller osteoblastomer kan transformeres malign. Kliniske funn er oftest lokal smerte, bløthetshevelse, rødme og gjerne en papabel masse på grunn av ekstensjon til bløthetene. Primære tumores affiserer oftest metafiser av lange rørknokler. 60% ses omkring kne. Sekundære tumores kan være i både rørknokler og flate knokler, oftest i bekken. Når det gjelder lokalisasjon i ben, 80% er intramedulære. 10-15% er i relasjon til cortex, eller nærcortex, juxtakortikale eller periosteale, parosteale eller intrakortikale. Ekstraskeletal lokalisasjon er også mulig i 5% av tilfellene. Tumor gir en medullær og kortillær ekstrusjon. Det er klassiske maligne tegn. Det er bred overgangssone, altså møllspiss. Det er dårlig avgrensning, det er aggressiv. Det er destruksjon av cortex og aggressiv periostereksjon, enten i form av sunburst eller kodmastiangel. Det er vanlig å se også bløtes masse på røntgenbildet også. Ossifikasjoner og forkalkninger er relativt vanlige i omkring tumor, eller i tumor. Differensiell diagnose kan være Ewing-sarkoma, det kan være osteomyelitt, metastaser, eller aneurysmalbensiste også kan minne om osteosarkom. Her har vi et eksempel på osteosarkom i lateralt i distale femur med en bred overgangssone, dårlig avgrenset lesjon med forbeninger og stor bløtesmasse. Her peker pilene på en malign periostereksjon. Det er Codmans triangel. Enda et eksempel av et osteosarkom i distale femur. Det er en hovedsakelig sklerotisk destruktiv lesjon. Det er destruksjon av cortex, og det er en aggressiv periostereaksjon. Det er også en Codmans triangel. Her i proximale fibula det samme. En sklerotisk, dårlig avgrenset lesjon med kortikal destruksjon og sunburst-type periostereaksjon, som man kan se her på siden i proximale fibula. Da går vi videre med Ewing-sarkom, som er andre mest vanlige maligne bentumor hos barn, etter osteosarkom. Den vokser vanligvis fra markkanalen, markkaviteten, og destruerer Haller-kanaler. Affiserer samme aldersgruppe som osteosarkom, det vil si barn mellom 10 og 20 år, eller unge voksne, og gir samme symptomer som osteosarkom, det vil si lokal smerte, hevelse, rødme og palpabel masse. Mest vanlig i femur i 45%, i bekken er 20%, og andre rørknokler, kolumna og kosta. De sitter i metadiafise, eller overgang mellom metafisen og diafisen, eller i diafisen av lange rørknokler. Vekstmønster er lignende
som den i osteosarkom med aggressive tegn, med bred overgangszone, men uten osteoid matrix og med vanligvis løkskall periostreaksjon. Hvis de er mer aggressive, kan ses med sandburst eller Goldmanns triangel periostreaksjon. I opp til 30% kan ses disse tumorene i flate knokler og med sklerotisk utseende. Det er ikke vanlig med forskakninger i Ewing-sarkoma til motsetning fra osteosarkomer. Differensialdiagnostisk må man tenke på osteosarkom, osteomyelitt eller metastaser, samt også noen andre hematologiske maligne tilstander. Her ser man et Ewing-sarkom i midtre del av humerusdiafisen med destruksjon av cortex og en multilamellær periostreaksjon, såkalt løkskall. Her det samme, en Ewing-sarkom med en egentlig predominant sklerotisk lesjon som med aggressivt utseende med fortykkelse og destruksjon av cortex som sandburst-type periostreaksjon.